Ok søster, klar for første dikk. Ok søster, klar for første dikk. Litt nervøs, men ja. Litt nervøs, men ja. Pust rolig og se på meg. Pust rolig og se på meg. Hva gjør jeg hvis jeg blir redd? Hva gjør jeg hvis jeg blir redd? Vi er sammen hele tiden. Vi er sammen hele tiden. Ok, jeg stoler på deg. Ok, jeg stoler på deg. Klar. Klar. Klar, la oss gå. Klar, la oss gå. Bra jobbet. Bra jobbet. Takk for hjelpen. Takk for hjelpen. Hvordan tror du vi kan hjelpe mamma og pappa bedre? Hvordan tror du vi kan hjelpe mamma og pappa bedre? Det er litt vanskelig siden de bor så langt unna. Det er litt vanskelig siden de bor så langt unna. Jeg kan prøve å ringe dem oftere. Jeg kan prøve å ringe dem oftere. Og jeg kan besøke dem litt mer. Og jeg kan besøke dem litt mer. Kanskje vi kan dele på oppgavene. Kanskje vi kan dele på oppgavene. Ja, det høres bra ut. Ja, det høres bra ut. De trenger hjelp med hagen for eksempel. De trenger hjelp med hagen for eksempel. Jeg kan klippe plenen. Jeg kan klippe plenen. Og jeg kan lage mat å ta med. Og jeg kan lage mat å ta med. Vi må være der for dem. Vi må være der for dem. De har gjort så mye for oss. De har gjort så mye for oss. Helt enig. Helt enig. La oss lage en liten plan sammen. La oss lage en liten plan sammen. Jeg har begynt med frivillig arbeid. Jeg har begynt med frivillig arbeid. Å, kult. Hvor da? Å, kult. Hvor da? I en miljøforening. I en miljøforening. Hva gjør dere? Hva gjør dere? Planter trær og rydder søppel. Planter trær og rydder søppel. Kan jeg bli med en gang? Kan jeg bli med en gang? Ja, gjerne neste lørdag. Ja, gjerne neste lørdag. Da er jeg med. Da er jeg med. Takk, søsken er best. Takk, søsken er best. Husker du det gamle spillet vi spilte hele tiden? Husker du det gamle spillet vi spilte hele tiden? Mario Kart. Selvfølgelig. Mario Kart. Selvfølgelig. Du vant jo nesten alltid. Du vant jo nesten alltid. Du var helt håpløs med bananene. Du var helt håpløs med bananene. Det var så urettferdig. Det var så urettferdig. Vi satt der i timevis. Vi satt der i timevis. Mamma ropte at vi måtte legge oss. Mamma ropte at vi måtte legge oss. Men vi spilte litt til likevel. Men vi spilte litt til likevel. Så gode minner. Så gode minner. Skal vi spille litt igjen en dag? Skal vi spille litt igjen en dag? Ja, med en ny konsoll kanskje. Ja,
Med en ny konsoll kanskje. Deal. Deal. Da må jeg øve litt først. Da må jeg øve litt først. Dette hostellet er ganske koselig likevel. Dette hostellet er ganske koselig likevel. Ja, men sengene er litt små. Ja, men sengene er litt små. Bedre enn ingenting, sier jeg. Bedre enn ingenting, sier jeg. Er du sulten? Skal vi lage mat? Er du sulten? Skal vi lage mat? Ja, jeg har saus med meg. Ja, jeg har saus med meg. Vi sang høyt på bussen hjemover. Vi sang høyt på bussen hjemover. Læreren ble helt stresset. Læreren ble helt stresset. Men det var verdt det, synes jeg. Men det var verdt det, synes jeg. Det er fortsatt den beste turen. Det er fortsatt den beste turen. Vi burde ta en tur sammen igjen snart. Vi burde ta en tur sammen igjen snart. Ja, som voksne denne gangen. Ja, som voksne denne gangen. Uten å miste maten da. Uten å miste maten da. Haha, lovet. Haha, lovet. Jeg har kjøpt hus endelig. Jeg har kjøpt hus endelig. Wow, gratulerer. Hvordan ser det ut? Wow, gratulerer. Hvordan ser det ut? Det trenger mye maling og oppussing. Det trenger mye maling og oppussing. Hvilken farge tenker du på til stuen? Hvilken farge tenker du på til stuen? Lysgrå kanskje. Lysgrå kanskje. Det høres fint ut. Det høres fint ut. Kjøkkenet er ganske gammelt også. Kjøkkenet er ganske gammelt også. Vi kan fikse det uten å bruke for mye penger. Vi kan fikse det uten å bruke for mye penger. Kan du hjelpe meg litt i helgen? Kan du hjelpe meg litt i helgen? Selvfølgelig, jeg er med. Selvfølgelig, jeg er med. Takk, bror. Det betyr mye. Takk, bror. Det betyr mye. Når starter vi? Når starter vi? Neste lørdag. Neste lørdag. Perfekt. Perfekt. Jeg skal kjøpe sykkel snart. Jeg skal kjøpe sykkel snart. Hva slags trenger du? Til bien? Hva slags trenger du? Til bien? Ja, en som er lett å sykle med. Ja, en som er lett å sykle med. Velg en med gode bremser. Velg en med gode bremser. Og komfortabelt sete. Og komfortabelt sete. Prøv den godt før du kjøper. Prøv den godt før du kjøper. Hvor mye bør jeg betale? Hvor mye bør jeg betale? Rundt 4.000 til 6.000 kroner. Rundt 4.000 til 6.000 kroner. Takk for det gode rådet. Takk for det gode rådet. Lykke til. Lykke til. Endelig framme i hytta. Endelig framme i hytta. Benene mine er helt slitne. Benene mine er helt slitne.
Men utsikten var verdt det. Men utsikten var verdt det. Ja, helt fantastisk. Ja, helt fantastisk. Vil du ha litt vann? Vil du ha litt vann? Takk, veldig godt. Takk, veldig godt. Vi gikk langt i dag. Vi gikk langt i dag. Godt teamarbeid som vanlig. Godt teamarbeid som vanlig. Hva skal vi spise nå? Hva skal vi spise nå? Alt vi har med oss. Alt vi har med oss. Jeg har bestemt meg for å begynne å studere igjen. Jeg har bestemt meg for å begynne å studere igjen. På 35 år. Kult. På 35 år. Kult. Ja, jeg føler jeg trenger det. Ja, jeg føler jeg trenger det. Hva skal du studere? Hva skal du studere? Psykologi. Psykologi. Spennende. Litt vanskelig kanskje? Spennende. Litt vanskelig kanskje? Ja, men det er gøy også. Ja, men det er gøy også. Jeg er stolt av deg. Jeg er stolt av deg. Takk, det betyr mye å høre. Takk, det betyr mye å høre. Du klarer det, jeg vet det. Du klarer det, jeg vet det. En dag av gangen. En dag av gangen. Jeg lærte å stå på ski i voksen alder. Jeg lærte å stå på ski i voksen alder. Imponerende. Hvordan gikk det? Imponerende. Hvordan gikk det? Mange fall først, men jeg klarte det. Mange fall først, men jeg klarte det. Nå kan vi dra på tur sammen. Nå kan vi dra på tur sammen. Ja, neste vinter. Ja, neste vinter. Avtale. Avtale. Jeg gleder meg allerede. Jeg gleder meg allerede. Jeg har bestemt meg for å bytte jobb. Jeg har bestemt meg for å bytte jobb. Wow, hva skal du gjøre nå? Wow, hva skal du gjøre nå? Jobbe med IT. Jobbe med IT. Er du spent? Er du spent? Ja, men litt nervøs også. Ja, men litt nervøs også. Jeg støtter deg uansett. Jeg støtter deg uansett. Takk, det betyr mye. Takk, det betyr mye. Når starter du? Når starter du? Om 2 uker. Om 2 uker. Lykke til. Lykke til. Jeg reiste alene i Thailand. Jeg reiste alene i Thailand. Wow, fortell alt. Wow, fortell alt. Jeg møtte så mange hyggelige folk. Jeg møtte så mange hyggelige folk. Var det trygt? Var det trygt? Ja, veldig. Jeg elsket det. Ja, veldig. Jeg elsket det. Hva var det beste? Hva var det beste? Strendene og maten. Strendene og maten. Jeg vil dit også. Jeg vil dit også. Vi kan dra sammen neste gang.
Vi kan dra sammen neste gang. Se på hagen min. Se på hagen min. Den ser allerede veldig fin ut. Den ser allerede veldig fin ut. Jeg vil plante tomater og salat. Jeg vil plante tomater og salat. Og kanskje noen gulrøtter? Og kanskje noen gulrøtter? Ja, god idé. Ja, god idé. Vi kan lage bedene sammen. Vi kan lage bedene sammen. Neste helg. Neste helg. Perfekt, jeg kommer. Perfekt, jeg kommer. Takk, søskenpar. Takk, søskenpar.